Bandu, eller Bausak som det kalles, går alle andre byggespill en høy gang, spør du meg. Det er et spill hvor du da starter med en brikke på bordet, og så skal da spillerne progressivt rundt bordet legge på en ny brikke. Og man kan bare bygge høyden, man får ikke lov å legge andre brikker som berører bordet enn den første, og det fører da til ganske stor kreativitet på hvor man plasserer ting. Man kan beskyve innunder, man kan legge opp på, og alle brikkene er så forskjellige i form at det går ganske mye på kreativitet, hvor høyt tårnet faktisk klarer å lage til slutt.